det gjør det. Slapp av. Man kommer til å digge deg, ok? Det har ikke noe å bekymre deg for. Hei, Tom. Når du skal smile, og som du gjør nøyaktig, som jeg sier. Jaha, og hva er det du ser i datteren min? Fy faen, hun har to store fordeler, ass. Wow, hun har to store fordeler. Hva er disse fordelene, om jeg er til å spørre? Fordelen er at hun er veldig flink til å... Tenk hun suger meg. Suger, nei, støvsuge. Stoler og sofaer og sånn... Med nettet kommer supertalk, så koster det ingenting å dumme seg ut. Ærlig talt.